vi er i gang med episoden der. Ja, det er en hund, den hunden her, folkens. Det er en hund her, folkens. Men jeg får ikke lov å gjøre noe med den. Jeg kaller den Rolf. For greia, ok, Rolf. Se på den. Han kommer av og til bort hit. Han har... Kom hit. Kom. Dog. Dog. Han liker oss. Kom. Ja, men han kommer jo bort hit. Legg ut og gjør noe med... Jo, der. Sjekk. Se. Å, kje da. Se på den da. Du... Men jeg tror det her fortsatt går i real time. Så hvis jeg... Perm. Kast. Nei. For det sto en sånn spreng ting her. Ok. Og så prøvde jeg å spreng den mens hun var helt borte her, ikke sant? Mhm. Og så... Nope. Får jeg. Åh! Sweet! Må ikke drepe Rolf. Må ikke drepe du, Rolf. Velkommen da. Hei. Hvorfor er det blått nå? Ja, det er for en måte. Hvis du croucher, så kan du gjemme deg bak ting for å være i stealth mode, på en måte. Wow! Det er en indikator på at du er... Sprang nesten igjennom deg. Det er en visuell indikator på at du på en måte er gjemt. Jeg kommer til å ta en stund. Nei, ikke spring! Ellers så tar jeg feil. Ellers så er det at du har kjeket for mye på min. Kom da! Jeg er litt usikker, faktisk. Nå er den død. Ok. Så det er når du står i ro? Åh ja, det har noe med sagt. Ok, det her var trippy. Ja, ja, samme det. Jeg tror jeg har rett når jeg sier at det er en visuell indikator på at nå er det på en måte calm og ikke så enkelt som skjer. Ja, probably. What happens if you press keypad? Nei, du, det... Press 2566. Det fungerer ikke før jeg får... Well, you can press it still, have some fun. Tydeligvis ikke, men... Are you not having fun? Superfun, Rasmus. Bra. Og så har jeg en teori, da. Ok. Jeg kan slå på litt lys igjen, da. Ja, elsker teoretikere overalt på jord. At opp her, så leder det her til ingenting. Så jeg ser for meg... Det gjør jo faktisk ikke det. Og derfor tenker jeg at... Hva om det dukker opp sånn masse fiender, og så er det her en sånn der... Åh, nå kan jeg ta dem en og en i trappa i stedet for å bli omringet han 100. Mm. Er det sånn game design, tror du, eller er det bare tull? Det er bare tull. Bare tull? Ja vel. Det skal bare være kult, liksom. Det er ikke så mye skumle fiender i spillet. Hvorfor ikke? Hva er det da som skal være skummelt, da? Nei, det er noe av de fiendene som er... Ja, de hundene som ikke ligner på skummelt engang. Nei, men du ligner på skummelt. Vet du hva du ligner på? Skummelt! Du er prikk like en, faktisk. Ja, faktisk. Helt lik. What? Du gjør ikke, i hvert fall. Du ser den stanga her, som åpenbart holder det der opp i lufta. Nei, det er serve no purpose. På eldre hjemme så viser jeg frem et bilde av Petter. Og det er sånn... This is my old friend, Petter. We used to make a YouTube channel once. Rasmus, sånn jeg fikk. Jeg fikk en kost. Han pleide å bruke en kost. Ja. Men han eit mye til nytte til noen for det, ja. I found a good and got. Hvis det er noen som lurer noe av det bør være, så betyr det at Petter fanns en smågost i skåla med smågost. Nei, faen, det er godt. Shit. I found a goat. Goat? Bæh! Mæh! Vi har to geiter på skolen der jeg går, de heter Ball... Balle og Galle. Men vet du... Ra og Balder, så de blir av Balder. Ok. Jeg skal si noe. Vi må gjøre noe viktig, skjønner dere. Vi må gently tapping and feeling the rock. Nei. Jo, det står her. Ensure the stability of surrounding environment by gently tapping and feeling the rock. Ja. Går vi ikke step? Nå hadde du litt sånn step dancing.
Åh, ja, tapping steppe. Mm. Ja. Jaha. Ja. Vi skal step the rock, det greit det. Mm. Once you feel certain that this is indeed a rock, then check something else. Ja, jeg vet ikke hva som er den dealen her, om det er nøye eller ikke. Noe er veldig nøye, noe er ikke så nøye. Åh, her. Hei. Åh, ja, hei. Er det her kanskje noe vi skal ta bilder av med telefonen? Hvor er telefonen min? Nei, du. Faen. Er den så langt unna liksom at du ikke finner den? For i så fall så... Jeg vet ikke. Nei, det er fan. Du fant den? Ja, ok. Make me proud. I don't think I can. But we can try. Du er sånn død på innsida, du. Ja. Du bryr deg egentlig ikke om noe. Nei. Jeg er død. Ja, ingen kan redde. Død er bare død på innsida, ikke på utsida. Pretty good. Digital zoom on my phone. Hashtag impressive. Hashtag impressed. Zombie-kari. Åh, Rasmus, ser du ikke å stå på boksen her? Nei. Det jeg ikke skal gjøre det her. Du er forsiktig med det. Be careful, Rasmus. Du kan jo gjøre noe det står at du må være forsiktig. Rasmus. Mm-hmm. Nå er det så at du skal være forsiktig. Altså, det er jo sånn posten behandler ting som det står be careful med, da. Fant noe. Jeg gjorde det. Åh, du fant fus på batteriet. Er det tomt for fus? Eller fuses i flertall? Flere fus? Ja. Empty. 50 ampere. Den er tom. Hva var spenningen? Hvor mye... Det er så spennende, Rasmus. Hvor mye spenning er nødt til å være for at 50 ampere skal bli til 3,5 megawatt? En... Jeg gidder ikke å regne ut. Hva du sa, Jørgen? En? En fus. Åja. Du trenger en fus. Åh, sånn dere... Hva fang vi oppe der? Dyrene i Madagaskar heter fusa. Ofsa. Fusa. Det var en fus oppe her. Ja, men 5,5 volt... Jo, det kan det være da. Ja, ah, there is a fuse. How to reach it? Vel! By being careful, of course. Stand on a box. Åh, du er så smart, Peter. Vel, noen av oss må jo være det. Hvor langt unna? Kjem jeg opp hit? Det gjør jeg. Fuse. Fuse. Ok, hvor var det egentlig? Kom, hvor var det? Høy, det er borte. Ok. Så det her er feil retning, med andre ord. Definitivt feil retning. Hvorfor går jeg inn her da? Fordi at jeg har ikke prøvd å gå inn døra her før. Ok. Oh. Hammer time! Hammer time! Jeg mener ikke at jeg hjelper det betyr. En loppe! Jeg vet ikke hva stol. Vet du hva stol? Fuck det. 12. januar, 72. Gutta, jeg skal gjøre en tatuador med dere selv, men jeg har viktig her ting, og gjør en av pisse rundt, og pass på at dere gjør jobben av dere. Og så har jeg masse annen skri, men jeg gidder å si takk. Piss, liksom. Blir gruve. Finn ut hvem som er ansvarlig. Var det i spillet? Hva? Nei, det var pappa. Var det? Ja. Ok, det hørte som du kom fra spillet. Han var ikke så mye rare lyder da. Du uten å klare over selv, men sånn. Hvorfor er det et radiorom der det ikke er signal? Fordi at det kan ofte hende at du ikke får et signal i radiorommet. Det var jo ikke et svar på det jeg spurte om en gang. Pipinga kommer fra høytalerne. Jeg er veldig overrasket. I really don't like it. I got to get a grip. Morse code. Ok. Så... En, to, tre, fire, fem. Hva er det på det? Fem er fem. Dot fem dot da? Er det fem? Mhm. Har vi noe? Nei, men Jesus. Det her... Skjøtt. Ok, Geir, her kan vi bare begynne å kutte litt til vi finner ut av ting, for det her er sikkert ikke artig å se på.
Ja, greit, så nå vi tilbake. We got this shit. Det tok ikke lang tid, eller jo? Det tok ikke så lang tid. Jeg var redd for at vi skulle være her mye lenger å holde på. Hashtag, nå tar vi opp eldre hjemme. Det finnes, den hashtaggen finnes ikke, altså. Hva da? Hashtag, nå tar vi opp eldre hjemme. Hashtag. Ok. Kan jeg slå av den her? Det er mange hashtagger som jeg sier som ikke finnes. Men den hashtaggen finnes mindre ikke. Jeg får stikke av hverandre, men jeg likte ikke en lyd der heller. Nei. Det var sånn... Men hva tror du den der var til? Den keypaden borti her. Funker den nå? Nei. Men vi har koden. Ja, men vi får på motoren først. Ja, men jeg har jo funnet en fuse, så at vi får jo motoren i gang snart da. Men ikke sant, den keypaden her, det må jo være koden til den. Mm-hmm. Det kan ikke være noe annet enn det. Skjer jeg for meg. Så da går vi tilbake til start, for nå har jeg vært overalt her, og har til og med drept en hund, så... Det er jo litt sykt da. Ja, det er jo det. Ta det betraktningen hvor kjip combaten i spillet her er. Det kjennes jo ikke ut som det er meningen, liksom. Det er helt opplagt ikke meningen. Nei, men det går jo an. Det er liksom... Ja, det går an hvis du har litt flaks, liksom. Så går... Det er det som er litt synd med det. Så egentlig så hadde planen om å bare la deg leve litt i uvisse og forklare deg, eller bare lyk til. Vi er på nummer 2, derimot. Der anbefales ikke det. Der er Fuse. Det er noe med teknisk bedre spill, da. Det er modellen litt gammelt. Hæ? Fair Fuse, ja. Jeg tenker det er et annet motorrom et sted. I use the flashlight to see my eyes. I push my fingers into my eyes. It's all... Veldig, bare hysj. Nei vel, ingen visking her i gangen. Nei vel, det var bare en gangstilfelle det da. Jeg ville bare høre om det gikk an å høre noe sånn der. Hei du, har du husket på å sjekke alle rommet der, for det er noe viktig liksom. Hallo, kiss. Kult ass. Sure, bro. Mm-hmm. Dude, bro. Det var jævlig bra med å komme ned der, og så ble det masse roping. Det er sånn... Ja, mitt forandring forandrer livet, vet du! Forandring for andre livet. Forandring for andre livet. Absolutt ikke det jeg hadde planer om å si. Forandring fryden. Jeg ble pippet av pinnen av all ropingen. Forandring fryden... Kiss. Hei. Sånn. Ok. Nei, hva er det? Change is the spice of life er vel uttrykket jeg på en måte prøvde å emulere. Change is the spice of life. Det bør jo være en power room da. Ja, men det er der som det. Vi får ikke power fra the power room, med mindre vi gir power til the power room fra et annet rom som ikke er power room. Så den fusen her er teit? Ja, men altså, det make a sense det, hvis den er rated for 5,5 volt. Ja. Og den andre der fuckings skal gi 3,5 megawatt, så er den der fusen der nødt til å være abnormt svær. Men de liksom fusene som var koblet i der var jo ikke noe svær. Nei, men de er ratet for den høye spenningen da, vet du, sånn, da kan du ha lavere tversnitt. Jo, men hva gjør vi nå? Jeg skjønner ikke. Skaffe seg en bachelor i elektronikk. Jeg orsker bare bip, bip, bip. Nei, det er et sted vi ikke har vært, altså. Men det er de tre plassene her. Det må være et sted vi ikke har vært likevel. Det er de tre plassene her, altså. Ja, men det er en fjerde plass. Ok, nå tar jeg sikkert feil, siden det har vært klassisk. Ja, men det... Ok. Jeg har jo ikke spilt, altså. Fordi, ok, der er bip, bip. Så nå går jeg her. Ikke noen steder er det noe. Nei. Her er det bare der du fant en fuse. Der du fant en fuse. Oppå der er det ikke en fuse. Oppå taklampa er det ikke en fuse. Og boksene her er ingenting. Ja, de er boksene.
Og det her er heller ingenting. Der står det fuse, men der var det tomt, og oppå der var det fusen jeg fant. Så rommet her, check, lukk igjen. Sånn. Jeg må ikke lukke døra, det er så skummelt her. Jeg må ikke lukke døra der, for da blir døra lukket igjen, og da kan jeg ikke åpne døra, og da blir jeg stengt inn. For spøkelsen har jo så kjent ikke varme, så vi kan ikke åpne døra. Da dør du. Spøkelsen går igjennom ting, så vi kan ikke åpne opp døra gjennom taket, og da dør vi. Ja, det er jo strengt at problemet løst egentlig, men ok. Faen. Jeg er litt gremsk siden at jeg er en... Altså, jeg har vært en nylig spøkelse i fjor, liksom. Jeg har ikke lært på alle tingene ennå. Hardt liv. Nei, vent. Hard død. Die harder. Anders. Men kommer ikke vi fra et eller annet hull her? Så? Vi kom herfra. Sure. Jeg aner ikke hvor vi kom herfra, men så vi kom herfra. Vi kom derfra. Festlig. Datt vi ned. Jep. Og så... Er det rommet der, og det er power room. Nei, da må det vel nesten være her da. Men altså, shit, jeg synes det var litt rart da. Gå inn til å følge ledningen. Ooh, what is this? I think this may be part of it. Oh, okay. Det er noe vi skal tukle med. Kan jeg... Dupi-dupi-dupi-dupi-dupi-dupi, yeah! Det er så herlig. Frode Martin, ass. Frode Martin. Ok, har vi fått noe fancy? Hva skal vi bruke den kosten til, egentlig? Nei, du aner ikke. Veldig kan jeg bruke den som våpen. Oh, yeah! Oh, yeah, motherfucker! Oh. I will sweep all my problems away. Nei, stopp. Hæ? Gå dit. Gå inn hit. Gå dit og se på den tingen til høyre. Nei, til venstre. Nei, til, altså... Ja, til høyre for døra. Det var et skilt jeg gir meg. Jeg trodde det var en ting. Var det her du ville se på, Rasmus? Ja, men... du er verst! Du er verst. Nei, vi kan ikke følge ledningene. Og de bare forsvant, ja. De forsvant inn i veggen her, og... gone. Men hva var den grå boksen da? Hvordan grå boks? Den du holder på med? Nei, jeg har prøvd noe, det er klart å skjønne at jeg kun prøver det. Kan ikke bare ta en bombe på den eller noe? Sett fusen på den. Fusen fungerer ikke på den. Hva med den radioen der da? Ja, hva med radioen da? Why is it a thing? Nei, jeg kan ikke snakke med døra via radioen. Okay. Nei, keypaden området der da. Ja, det var det jeg tenkte å gå til. Jeg prøver å filme litt her og liksom få med meg hvordan layouten ser ut. Ja, den forstod jeg før vi begynte å ta av episoden, men det er jo fordi at jeg sprang ut her som en tulling. Jeg skjønner ingenting. Her er den. Så bare for å oppsummere her da. Der borte i power room, og der vi kom fra. Opp her, bak her, lagerom, useless lagerom. Bort der var siste døra som var hva for noe? Radioen, ja. Radioen borti her. Og lager oppi der, og powerroom der. Og det her er da siste plassen, som jeg ikke kan gjøre noe med før vi får power. Så... Ok, der var skilt til alle plassene. Ja. Storage, excavation, auxiliary shaft. Men det er vel inn her. Kanskje. For de plassene har vi jo ikke vært i. Tenk kjære jeg! Nei, men da tror vi runder av episoden her. Og så finner vi ut til neste episode. Ok. Rikt!